Rakel. Hallo, Gry! Tusen takk for at du vil komme til meg. Ja, bare hyggelig. Skulle bare mangle. Du, Rakel, fortell meg, hvem er du, og hva gjør du egentlig? Ja, det er et enkelt spørsmål å svare på hvem man er, og hvem man har vært, ikke minst. For å fortelle veldig kort om hvem jeg er, så har jeg jobbet innenfor bank og finans i mange år. Jobbet som coach, rådgiver og leder, før at jeg bestemte meg for å slutte jobben min og virkelig gjøre det som jeg hadde lyst til å gjøre i livet mitt. Så nå har jeg jo 3 firmaer. Jeg har hjertemedisin, hvor jeg har da mine online-kurs, og så har jeg Hjerteakademiet, hvor jeg utdanner terapeuter. Og så har jeg Trondheim helse- og utviklingssenter. Det er et senter som vi har hvor terapeuter jobber sammen. Og så er jeg mamma til 3. Jeg har jeg produsert selv. Og så har jeg 2 bonusbarn, og så bor jeg sammen med Bjørn. Og dere bor i Trondheim? Vi bor i Trondheim, ja. Så fortell litt om hvordan det, for det jeg synes er så utrolig inspirerende med deg, det er at du er en av de kundene som er blitt bedre enn meg. Vi alle drømmer jo om å ha en kunde som virkelig tar det du lærer dem, og så blir de bare bedre enn deg. Og så er det sånn der, jeg må innrømme det at det blir sånn her, skulle jeg nå ha gjort det? Men jeg har nok litt igjen for å bli bedre enn deg. Nei da, du imponerer meg så, du er til stor inspirasjon, og jeg er bare så glad for at du er i livet mitt. Men hva skal til, Rakel? Du gjorde det alle drømmer om, egentlig, å gå fra en fast jobb til å bare være en gründer som bare har tatt av. Nå har du 3 firmaer, du har ansatte, og du rocker bare. Hva var det som gjorde at du bestemte deg for å gjøre det? For å si det sånn, jeg gikk vel kanskje sånn som mange gjør det her med at jeg var litt nummen i mitt eget liv, og jeg hadde mye vondt i kroppen min, og jeg visste på en måte at jeg gjorde det som jeg ikke skulle gjøre, men jeg på en måte klarte aldri å ta det her steget for å komme meg ut, helt til at jeg på en måte gikk på en skikkelig smell. Kroppen ga meg mange signaler på at jeg ikke var der som jeg skulle være i livet mitt. Og det var jo da når jeg havnet på sykehuset med mitt såkalte hjerteinfarkt, hvor jeg hadde pushet meg selv så langt, så mange ganger, hvor jeg fant ut at jeg kan ikke drive på med det her lenger. Jeg følte at jeg jobbet mye med hodet, men ikke med hjertet mitt. Så i utgangspunktet så var det bare presset seg frem. Jeg er veldig glad at jeg gjorde det når jeg gjorde det, for det at hadde jeg gått lenger, så er jeg sikker på at jeg har virkelig gått på en smell også. Så du sier at du gjorde de tingene som vi alle vet vi ikke skulle gjøre. Hva slags ting er det? Det at du presser deg selv for hardt, du er veldig flink pike, du tilfredsstiller andre rundt deg, går og føler at man ikke er god nok. Merker man egentlig at man føler at man ikke er god nok? Var det noen sånne dager du sier bare, jeg føler meg ikke god nok? Jeg har aldri skjønt det konseptet der. Når du sier det, hva tenker jo Rakel om det? Ja, vet du, jeg tror faktisk ikke jeg visste det. Da. Det som jeg merket var nok at jeg hadde en kropp som ikke fungerte, og det jeg ser i ettertid veldig klart, det at jeg hadde veldig høy selvtillit, men vanvittig dårlig selvfølelse. Jeg hadde selvtillit i jobben min, jeg gjorde det bra, jeg var toppselger og beste leder og alt sånt der, men kroppen ga meg signaler på at jeg hadde jo 2 hasteoperasjoner i ryggen, mange prolapsoperasjoner, og kroppen bare står og skriker mot deg at jeg gjør på en måte de tingene som er feil, men jeg var ikke noe flink til å lytte. Og det var egentlig ikke før at jeg virkelig havnet på sykehuset, hvor jeg bare følte en fredagskveld at jeg fikk en elefant som bare sto på brystet mitt, og så tenkte jeg, herre min hatt, er det virkelig sånn jeg skal leve livet mitt? Og da skjønte jeg at jeg må gjøre en endring i livet mitt, og det var samme helga faktisk at jeg opprettet hjertemedisin, firmaet mitt, for jeg skjønte at vet du, det her går ikke, jeg må ta en endring. Jeg føler at jeg jobber med hodet til folk uten at jeg jobber med hjertet. Jeg hadde ikke en match der. Nei.
Så jeg var veldig nummen. Jeg tror at mange går rundt og nummen i forhold til livet sitt, og jeg tror ikke man merker at man pusher seg selv så hardt før man står på kanten av stupet nesten. Men det å være gründer jo ikke noe lett jobb heller, så for å si det sånn, mange tror jo det at bare du starter for deg selv, at du får en frihet, så det liksom plankekjøring, men, og mange tør aldri å ta den hoppingen ut i det, fordi at og jobbe med hjertet, som du sier. Men hva tror du skal til der for å klare seg, å gå fra det å være arbeidstaker, hvor man jobber seg halvt ihjel til å være en gründer med frihet, for at du kan fort gjøre akkurat det samme. Jeg ser veldig mange av mine kunder gå fra å være en ansatt som jobber seg ihjel, til å være en gründer som jobber seg ihjel. Og da blir man jo egentlig i samme fengsel, kanskje bare med litt gullkanter hvis man tjener godt med penger, men ja, det et veldig godt spørsmål, fordi at jeg jobber jo ikke noe mindre nå, men nå har jeg 100% glede i alt jeg gjør. Jeg tror det viktigste jeg gjorde var virkelig å finne ut hva jeg ønsker å gjøre, hvorfor jeg ønsker å gjøre, det å finne mitt hvorfor. Det å gå inn i hjertet og spørre meg selv hva jeg egentlig ønsker å gjøre. Jo, jeg ønsker å endre verden, jeg ønsker å gjøre en forskjell. Og så spurte jeg meg selv, ok, hvordan kan jeg gjøre det sånn at både jeg har det bra samtidig så kundene har det bra. Og det jeg startet med, det var å jobbe med meg selv. Det var å starte med å finne ut hva det var i meg som stoppet meg, og så jobbet jeg med det, samtidig så jeg fant ut at jeg også virkelig ønsket å hjelpe andre mennesker. For jeg har jo hele livet vært opptatt av det her, og jeg tenker at hvis du da klarer å få på en måte hobbyen din nesten til å bli drømmen din og jobben din, så jobber man helt annerledes. Og selvfølgelig det med balanse, det å finne og bli kjent med seg selv, bli kjent med kroppen, bli kjent med de her faresignalene, sånn at du ikke havner ut på glattisen igjen. Så jeg har brukt masse timer på å jobbe og bli kjent med meg, for jeg visste ikke hvem Rakel var før. Ja, er det å jobbe med selvfølelsen, tenker du? Ja, blant annet det å jobbe med selvfølelsen, det å bli kjent med hvem jeg er, hvorfor jeg reagerer sånn som jeg gjør, hva er det som trigger meg, dersom jeg blir trigget, hvorfor blir jeg trigget, og det å hele tiden ta 100% ansvar for at alt har med meg å gjøre. Folk kan si hva de vil til meg, men det er jeg som legger mening i det. Og da er det jo jeg som på en måte skaper en dårlig eller god sannhet ut ifra hva jeg på en måte lager hele min virkelighet. Og tidligere så var jeg superflink å skylde på andre, og nå tar jeg 100% ansvar selv. Jeg tror det er den store forskjellen, kanskje. Jeg er helt enig med deg. Jeg merker også det at jeg sluttet å skylde på omstendigheter rundt den. For vi alle har jo problemer. Det er jo, jeg bruker å si det at vi alle har problemer, men det er hva vi gjør med de problemene. Eller vi alle har utfordringer med hva vi gjør med de avgjør om det blir problemer ut av det. Ja, for livet er jo der. Livet skjer jo. Det er det. Og man takler det på som jeg tror er avgjørende, og hvor man lærer seg å takle det på en god måte. Ja. Så dette med å jobbe med hjertet, du er en av de som sier «Hei, jeg skal endre verden, jeg gjør det stort, du er ambisiøs, og du er selvsikker». Er det noen ganger du har følt at dette klarer jeg ikke, dette blir for tøft? Jeg har vel hatt noen øyeblikk innimellom, hvor jeg også får denne følelsen på at er det riktig det jeg gjør, og får jeg det til, og man har denne grunnleggende følelsen på at vil jeg lykkes med det her. Men så, det jeg bruker å gjøre det, da snur jeg det om til at det handler jo ikke om meg, det handler om hva jeg skal skape for kundene mine, og hva de skal få hos meg, og da klarer du å tenke at yes, jeg gjør jo det her fordi at jeg ønsker å endre verden, og jeg klarer jo ikke å endre verden med å sitte her og skal enten tro at jeg ikke er god nok, eller ikke komme ut, eller være synlig, eller vises, for da klarer man ikke å endre verden. Så jeg tror det handler om å snu det til at hva man kan skape rundt seg, og ikke ha fokus, eller få bort egoet sitt, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg gjør det. Ja. Ja, for det at man stiller seg jo, altså,
jeg også sånn der, nå blir jeg for synlig, og så bare med en gang man får den der at hei, det handler ikke om deg, det handler om hvem vi skal hjelpe. Ja. Kan det bli da at man bare hjelper for mye der ute, og så de nærmeste, at de rundt deg lider? Har du noen gang hatt den følelsen? Det blir for mye jobb, rett og slett. Redde verden, men... Ja, jeg tenker at det jo en balanse det også. Jeg jobber mye med å prøve å skape virkelig det som jeg har hjemme her. Det å jobbe med meg selv, jobbe med familien, jobbe med meg og Bjørn, at vi vet på en måte, jeg og han har et kjempegodt forhold også, sånn at han var ute på reise her et par dager siden, og så skulle vi prate, og så sa jeg, du, vet du hva, jeg har litt lyst til å bare være meg nå, så sa han, helt greit, Rakel, det skjønner jeg veldig godt. Sånn at vi på en måte, det så greit å kunne kommunisere på en sånn linje hvor vi skjønner hele veien hva vi vil, uten at den andre parten blir sur. Ja. Men samtidig at vi tar vare på forholdet vårt, så jeg tar vare på Elisabeth og bygge henne sterk og bygge oss sterk sammen, for da tror jeg at jeg tror ikke jeg kan bygge det ordentlig sterkt der ute uten at jeg har det sterkt hjemme. Nei, du inspirerte meg veldig når du og Elisabeth kom på besøk til oss i New York, for da hadde du satt av alenetid til dere, og dere skulle oppleve noe sammen. Og det gjorde med dere, jeg fikk virkelig sånn en god connection mellom dere, og når jeg og du traff hverandre, så snakket vi ikke jobb, vi snakket privat, så jeg hermet etter deg. Jeg tok jo datteren min til Paris nå, og var sånn, ja, for å få bygge, ikke sant? Vi ser jo på hva vi ønsker i fremtiden. Hvis ungene skal ønske å reise på tur med oss når vi 50, 60, 70, så må vi starte tidlig, og du var den som inspirerte meg til det, så tusen hjertelig takk for det. Ja, bare hyggelig. Det betyr så mye, og da gir det jo rom også til å skape den tiden man trenger til kundene sine, for da vet ungene og familien din at du der når de trenger. Ja. Så hvordan ser en vanlig arbeidsdag ut for Rakel? Det ut på video, og ut på reiser, og du begynte jo hos meg blant annet for at du ville ha mer frihet som kunde ut av meg, og det synes jeg inspirerende at du har fått til, men det veldig mye frihet i hverdagen din fremdeles, eller det... Ja, vet du hva, Gry, jeg må si det at og du bruker også å spørre meg, og andre spør meg hva liksom er negativt med å være gründer, og jeg klarer ikke å finne det som er negativt med å være gründer, fordi at jeg bare elsker der jeg nå, i livet mitt, hvor jeg står opp om morgenen. Jeg står opp sånn cirka i 6:30, og så får jeg Bjørn på badet med kaffe til meg, og så setter jeg meg foran dataen og jobber litt grann til at jeg vekker Elisabeth. Og mens hun på badet ordner seg, så setter jeg også og gjør unna de her praktiske tingene, sånn som mail og svare på Facebook og litt sånne ting. Og så spiser frokost i lag med henne, sånn at jeg følger om morgenen. Vi har en sånn god rutine, så at vi setter oss ned og spiser frokost i lag, så jeg følger henne og går til hun går på skolen, og så tar jeg tak i det som står på agendaen min og kalenderen min, og nå jobber jeg har jo bare hjemmekontoret, jeg har jo ikke 1-til-1 timer lenger, og det stor frihet, for jeg har jo hatt 6.500 pasienttimer. Så ja, det masse, og jeg har lært enormt masse ut av det, og det har vært utrolig viktig for meg å gjort, og veldig riktig, men det å kunne ta all den erfaringen til å jobbe nå på nett jo bare fantastisk. Og så føler jeg at jeg har jo masse folk rundt meg, jeg har jo jeg har jo gründermiljøet, jeg har kundene mine på nett og kommuniserer med teamet mitt på Skype og alt, sånn at det å lage seg gode rutiner, og jeg tror rutiner det som virkelig redder meg, og det at jeg kan være ute og ta meg en løpetur på dagtid på morgenen. Jeg følger deg jo på Runkeeper, du trener masse, du spiser sunt, du har affirmasjoner du bruker, du mediterer. Jeg tror dette med hva man gjør i hverdagen skaper oss. Hva det du tenker er de viktigste rutinene som gjør at du har så mye energi? For du en av de gründerne som tar action. Jeg tror jo det at når vi skal ha en bedrift for oss selv, så må vi ta action hele veien. Men mange stopper jo fordi at man blir redd eller har ikke den energien. Du bare bobler. Hva du gjør? Ja, jeg har jo funnet ut hva det som tar energi fra meg, og det som gir meg energi.
Jeg har to ting som jeg gjør hver eneste dag, og som jeg har gjort hver eneste dag i 5 år. Og det blant annet det at hver morgen når jeg våkner, så før jeg står opp på senga, så bruker jeg en 2-3 minutter på å bare ligge og se for meg hvordan dagen skal bli allerede før jeg står opp. Og ta eierskap i dagen. Hvis jeg skal gjøre noe som jeg spent på, eller som jeg kjenner at det trigger meg litt, eller et eller annet sånt, så ser jeg for meg i hodet mitt at det går bra allerede før jeg har gjort det. Så da når jeg står opp, så står jeg opp med denne godfølelsen i kroppen allerede når jeg kommer meg ut av senga. Og så bruker jeg da, jeg synes det er veldig, veldig godt å kunne bruke den tiden hver eneste dag på Elisabeth og føle at jeg får tid med henne på morgenen og får prate med henne. Og så på kvelden når jeg legger meg, så bruker jeg også noen minutter der, og så spør jeg meg selv hva som har vært bra i løpet av dagen, og hva er det jeg kan lære. Jeg spør ikke hva som har vært feil, men hva er det jeg kan lære. Og så går jeg om det, og så ser jeg det på som en læring og tar tak i de tingene som har vært bra, sånn at når jeg legger meg, så legger jeg meg også med en god følelse i kroppen. Og så er det selvfølgelig det med kosthold og trening, det å springe meg en tur ut, det å springe en time og bare virkelig, av og til så får jeg mine største ideer når jeg er ute og springer. Da får jeg lufta hjernen skikkelig. Eller hvis jeg har suttet og jobbet mange timer og bare tar på meg løpeskoene og så springer det jeg klar, det er bare så godt. Og jeg og du har jo vært og jogget i lag i Frankrike og du også, vi satt og jobbet og du sa til meg at Rakel, vi bare må ut og røre på oss, vi må ut og springe. Og det er bare så deilig, og det å finne de tingene som virkelig gir deg energi hver eneste dag. Jeg må jo innrømme det at det ikke bestandig jeg får energi ut av å løpe, men det tømmer hodet, og det verste er jo det å gå ut og løpe er faktisk å ta på seg joggeskoen. For når du er ferdig, så er du jo mentalt mye sterkere og har energi. Men det å ta på seg de joggeskoene og faktisk skjønne at, vet du hva, nå må noe annet til enn, ja, hvis jeg er sinnet, eller hvis jeg står fast eller noe sånt, så er det ofte løping som skal til, eller bare en treningshalvtime. Altså, sett på skikkelig den beste musikken jeg har en skikkelig spilleliste som er meg så bra, og det gir meg også veldig mye å springe, Så hva er du mest stolt ut av å ha fått til? Hvis du skal plukke ut liksom, den siste året, var det sånn at wow, jeg kan ikke tro at dette faktisk gikk? Hvis jeg skal ta det siste året, da må jeg jo ta gullpakken. Jeg er nødt for å ta det, og det har vi jo jobbet så mye med, og du har jo jobbet med meg også. Vi har jo sparet mye på det her. Jeg har jo jobbet med det i mange måneder. Jeg startet vel i fjor sommer. Og da jobber jeg jobber jo mye med visualisering, at jeg visualiserer resultatet for meg. Så jeg visualiserte jo at jeg skulle klare 365 kunder på ett år, altså 1 per dag. Det er jo det som har vært målet mitt hele veien, 1 per dag. Så da når jeg klart, jeg tror jeg har nesten 330 kunder nå på 6 uker, det bare tenkte, wow, det er kult. Ja, det er kult. Det er kult. Hva du tror skal til, altså, for bare 25% av gründerne overlever, og det er veldig få jenter. Hva tror du som skal til for at flere kvinnfolk, jenter vil jeg si, utstår ikke å si kvinner, det høres så utrolig gammelt ut. Men hva tror du skal til for at jenter skaper sin drømmejobb? Ja, jeg tror det er litt av det vi snakker om i stedet, og så finnes et hvorfor, finne ut hva er det som driver deg, hvorfor skal du gjøre det her, og så tror jeg, ærlig talt, Gry, at penger må aldri komme først. Hvis du har penger øverst på lista di, så tenker jeg at da har du feil motivasjonskilde i forhold til det å være gründer, eller uansett hva man skal gjøre. For det uansett bak pengene så ligger jo drømmen din om hva du skal gjøre med pengene. Men øverst på lista mi, det store mitt hvorfor, er det at jeg ønsker å endre verden. Og da når jeg gjør mitt beste i forhold til det, så kommer pengene av seg selv. Ja. Og selvfølgelig det å lage seg en skikkelig god businessplan, mål det du gjør, ta action. Og som jeg leste på Facebook for en stund siden, er du smart,
så lærer du av dine egne feil. Er du et geni, så lærer du av andre sine feil. Og det er bare å tenke det. Og en av de tingene som jeg også glemte å si i sted, som jeg gjør også hver dag, som jeg har lært av deg, og det er jo det at jeg spør meg selv hver morgen, hva er de 3 tingene jeg må gjøre i dag for at jeg skal få fremdrift, for at jeg skal komme til målet mitt. Og det er masse ting på morgenen jeg har lyst til å gjøre, som ikke får meg til målet, men bare som for mange av de tingene som får deg til målet, er det som krever noe å ta deg. Men det er å begynne med det, og så kan jeg heller ta alt det her andre praktiske tingene senere. Men start med de vanskeligste tingene først, og få dem unnagjort, for da føles resten av dagen som om at du har fri. Ja, ikke sant. Ja. Du er også en av de som alltid er i læring. Du har vært hos meg i et år, du er i andre mastermind-grupper, du er i gründernettverker, du er alltid i læring. Hvorfor det, Rakel? Det er fordi at jeg føler at verden går fremover i et lokomotivtog som bare er i en rasende fart. Og jeg tenker at hvis jeg hele tiden er sammen med folk som enten er bedre enn meg, eller som tenker litt annerledes, jeg får så mye inspirasjon og motivasjon. Jeg kan se hvordan andre gjør det, altså skape det ideer hos meg, hvor jeg ikke kopierer, men jeg blir inspirert av måten andre gjør det på, og så gjør jeg det til mitt. Og så tror jeg at hvis du klarer å gjøre det til ditt, som bare er ditt, så får du suksess med det. Sånn som denne gullpakken, det er ingen andre i Norge som har skapt, så det på en måte er fullt eierskap i det. Men jeg har hentet litt inspirasjon her og der til å skape det, og det tror jeg, og så føles det godt å være sammen med noen som kan det, som de snakker om, og tar det til med det som jeg føler er viktig for min del, så lar det være resten. Jeg elsker det. Tusen takk for at du har vært en inspirasjon. Vi i STD Skap en drømmejobb-gjengen er bare så glad for å ha deg der. Du er virkelig en av de som hjelper oss og løfter oss, og så bidrar i gjengen, og det er bare fantastisk. Men du, får jeg si noe til slutt? Klart. Jeg tenker jo det at vi som er STD-ere har jo et forsprang på andre gründere. Og grunnen for det er fordi at vi har lært så mye på det kurset der, som jeg husker når jeg startet å ta det kurset, at masse av det trodde jeg at jeg kunne fra før av, for jeg hadde jo min egen business opp og gå, men Gud hvor masse jeg har lært. Jeg tenker at alle som ikke tar det kurset, altså vi har et forsprang. Vi har et forsprang, vi som har tatt det. Så for de som ønsker å henge med, så tenker jeg at egentlig alle burde ha det. Og jeg visste ikke hvor bra det var før at jeg meldte meg på det. Gris, jeg må bare si tusen takk til deg for at du har laget det. Det har endret så masse i businessen min, og det er jeg evig takknemlig for. Hvis ikke så jeg er sikker på at jeg har stått enda og tatt 1-1 timer, i stedet for at jeg kan gjøre det jeg gjør nå, og faktisk endre verden mye raskere og nå ut til enda flere, så tusen hjertelig takk. Tusen takk. Det som jeg synes er så fantastisk med deg, er at du faktisk gjør det som jeg skal gjøre. Det er et knallbra kurs til alle gründere, altså. Takk skal du ha. Du er helt herlig, Rakel. Takk for inspirasjon, og så håper vi ser masse til deg. Jeg skal legge under her både linken til siden din og ikke minst gullpakken, for det må du jo vite hva er nå. Og den er virkelig gull. Jeg digger gullpakken, så tusen takk, Rakel. Ja, takk skal du også ha.